Vardø, Norges nordøstligste by. Tidlig 1300-tall så er det fortifikasjon og kirke her. Asbjørn, her vi står nå, når ble festningen bygd? Ja, den vi står her nå, det er jo på 1700-tallet, men første dokumentasjon på festningsverket i Vardø, det er jo fra tidlig 1300-tallet. Noen mener at det kanskje var allerede på 1200-tallet, men det er begynnelsen av 1300-tallet at det første, man finner første dokumentasjon på det. Og så samtidig så ble kirka i Vardø vigsla. Og det er den forbindelsen at festningsverket er nevnt da. Ja, for Vardø, det er Finnmark, mener du? Ja, jeg er trist med å påstå at Finnmarks historie, den ligger i Vardø. For vi har så mye historie, og Vardø har vært så sentral med sin plassering ytterst på kysten, og administrasjonen var jo her på den tida der. Rettsvesenet, alt var jo her da, den gangen. Så Vardø har veldig mye historie. Rettsvesenet skal vi komme tilbake litt senere, men først kan du fortelle litt om russerhandel, kontakten med Russland og fra gammeltid og frem til nå? Ja, det er jo den såkalte pomorhandelen, og den foregikk vel helt opp til den russiske revolusjonen i 1917. Da ble liksom grensene stengt og handelen slutt. Og det gikk ut på at båter fra Russland kom hit, spesielt, eller i hovedsak til Vardø, men også andre plasser. Og de hadde da med seg tømmer og mel og sånt, og de hadde da fisk med seg tilbake til Russland, og hovedsaklig fra Arkhangelsk da, området. Ja, Arkhangelsk er fortsatt vennskapsby med Vardø. Ja da, og vi har veldig mye samarbeid med Arkhangelsk, og stadigvæk både besøk, og vi besøker dem, og prosjekter, og utstillinger, kunst og kultur, og ja. Vi har godt forhold til våre venner i Russland da. Ja, for oppe i Hamningberg, noen få mil lenger nord, så står det fortsatt russiske hus, og der hadde under på mortida noen visse rettigheter. Ja da, det var noen russer som hadde rettigheter til å drive fiske her noen plasser, så og Hamningberg er en av de plassene, og nå til sommeren så blir det en russebu fra Kiberg-området her som skal restaureres og settes i stand igjen. Og der bodde de i de husene og drev fiske på vanlig måte. Den rogna her, hva kan du si om den? Ja, umiddelbart så kan man jo si at den har nådd taket da. Men det er jo den mytomspunnende, det eneste treet i Vardø. Så nå er jo ikke det her den som ble plantet opprinnelig da, men det her ble vel bytt, jeg tror det er 5 år siden det ble satt plantet nytt da, så men myten sier jo at det er et tre i Vardø, det er det her. Men det er flere? Ja, det er jo, kommer litt an på hvordan man definerer tre og busk og sånt, men det er i hvert fall en rogn i hagen min som er 5 meter høy, så ja. Vi snakker om rettsvesenet, og bak her er minnehallen og monumentet som Nasjonale Turistveier har betalt og plassert her, til minne om de 91 ofrene for hekseprosessen her i Finnmark. Hva mer kan du si om minnehallen? Ja, den er jo, arkitekten er jo en veldig anerkjent arkitekt i Europa som heter Peter Zumthor fra Schweiz. Og så har jo da Louise Bourgeois laget selve kunstverket som er donert til det verket her. Hun ble så fascinert av historien at hun ga verket til det prosjektet. Nasjonale Turistvei har sine strekninger i 18 strekninger, tror jeg, i Norge. Og her så går strekningen fra Varangerbotn til Hamningberg. Og på hver av de strekningene skal det være et kunstverk, og derfor så havna det verket her da. Og det er vel det største og dyreste kunstverket på de 18 strekningene som er laget. Og dronning Sonja var jo her og åpna det. Louise Bourgeois, hun ble vel over 90 år. Hun døde høsten før det var åpningen her, så hun fikk aldri vært her selv og sett det. Men Zumthor var jo her på åpningen. Inne i den lange hallen så er det da en minnetavle for hver av de 91, der det står dommen deres. I tillegg så har hver av de 91 fått et vindu med en lampe i. Så. Det er ikke gitt at det var her dommen falt over offerne. Det kan ha vært på den gamle festningen som ligger på andre siden av vågen, men vet vi noe om hvor disse ble brent hen?
Det blir sagt at det blir brent, at det ble brent og der minnesmerket ligger nå. Så ja, som kuriositet kan vi si at en av bevisførslene var jo vannprøven. Og der var det noen som ble av de sikta ble da kastet på sjøen. Og hvis de gikk under og drukna, så var de uskyldige. Hvis de fløyt opp, så var de skyldige og ble dermed brent. Og fjellet bak her, hva heter det? Fjellet bak der heter Dolmen. Og myten sier at det var der Satan hadde sine stevnemøter med heksene. Vardø i dag? Det var da jo vært i en veldig dyp dal etter at fiskeindustrien kollapsa. Og så har vi gradvis prøvd å komme tilbake, og i dag så skjer det veldig mye i Vardø. Positive ting, og Vardø trekker til seg kreative, spesielle mennesker. Vi hadde jo for noen få år siden hadde vi det store street art-prosjektet her, som, der det var 10 av verdens mest kjente street art-artister som kom til Vardø og satte preg på gamle hus. Tanken med det var at man skulle sette et annet fokus på de gamle husene som kanskje så fallverdige ut, at man skulle klare å se dem på en ny måte. Og for vardøværingene så var man jo liksom skeptisk til det fremmede nye, men man ble mer og mer nysgjerrig, og etter hvert så ble man stolt av det, og virkelig stolt av det. Ja, en ting som jeg er virkelig stolt av, det er snøballkrigen. Nå er det bart her, men hva betyder den? Snøballkrigen betyder mye. Det blir jo sagt at det skjedde noe med vardøværingene da den ble startet. Og den har jo holdt på i masse år, og den er jo blitt virkelig, virkelig kjent, og den er fullt i livet. Så de arrangerer hvert år, og ja, det er en stor happening i Vardø. Ja, NRK er fortsatt et sted i Vardø, de? Ja, da, de er jo her nå. De starter jo den direkte sendingen fra Fuglefjellet, Hornøya, rett ut i her. Og så har de jo vært sterkt til stede det siste året med opptak til den nye krimserien som skal sendes i 2017. Så de har jo vært over lengre perioder her, både i fjor høst og i vinter, og satt preg på bybildet. Og opptakene er jo også gjort andre steder rundt omkring her, men det var det som har vært base da. Ja, bygget Vardø, det er et par som ligger langs kaja her. Ja, da, det er mye tomme hus etter fiskeindustrien som kollapset for ja, i 2002. Så husene ligger der, og de er klare til å ta imot nye kreative mennesker som kan få blåse litt liv i dem. Selv så har jeg jo arrangert utstillinger i en del av de husene her, så det er muligheter. Det er muligheter. Det er som det står i salgsannonsene. Potensial, stort potensiale.